Jeg skal snakke nå enda mer om den teorien som NIN-systemet bygger på, og nå skal jeg snakke om økologiske prosesser. For det må vi ha med oss. Jeg sa jo det i den innledningen at vi var jo interessert i å lage et typesystem som ikke bare beskrev hvordan ting var, men som samtidig kunne fortelle noen ting om hvorfor det er sånn som det er. Så da må vi snakke om økologiske prosesser. Og jeg skal snakke om hvordan vi bruker økologiske prosesser som en del av metoden, eller det å lage typesystemet. Ok, så vi har et begrep som heter økologisk strukturerende prosesser, og det er altså de tingene som skjer som gjør at artssammensetningen er sånn som den er, og at den reagerer sånn som den gjør på miljøet. Og her er det sånn at vi prøver vi systematiserer naturvariasjon på grunnlag av hvilke av disse økologisk strukturerende prosessene som jeg skal komme tilbake til, som er viktigst for å forklare hvordan ting er på hvert enkelt sted, for å si det veldig sånn kort og rått. Og på grunnlag av hvilke dominerende økologiske prosesser som er på hvilket sted, så deler vi natursystemene inn i 19 kategorier som vi kaller for prosesskategorier. Og da er det en regel som sier at natur som hører til forskjellige prosesskategorier kan ikke være i samme hovedtype. Sånn at når vi har definert disse prosesskategoriene, så har vi også gjort veldig mye av den grovsystematiseringen av variasjonen innenfor hver hovedtypegruppe. Fordi at, som det står her, at natur som hører til ulike prosesskategorier skal sorteres. Og hva er det disse prosessene egentlig er for noe? Jo, det er altså mekanismene som forårsaker arters respons på viktige komplekse miljøvariabler. Vi har mange andre begreper her også. Vi snakker om geologiske eller geomorfologiske prosesser. Det er jo de prosessene som sørger for at landformen, altså landoverflata, er sånn som den er. Men nå med økologisk strukturerende prosesser, så snakker vi altså om årsaken til at artssammensetningen blir sånn som det den blir. Hvorfor artssammensetningen responderer på miljøvariabler på den måten som den gjør. Og disse økologisk strukturerende prosessene de kan vi dele inn i fysiologiske prosesser. Og da trenger vi gradientanalyseperspektivet for å forstå dette her. For da skal dere huske på den figuren som viste hvordan artene fordelte seg langs kalkinnholdsgradienten. Så sa jeg det at gradientanalyseperspektivet, det tredje punktet, det var at artene har en toleransegrense i forhold til variasjon langs disse lokale komplekse miljøvariablene. Og disse fysiologiske prosessene som vi snakker om her, når vi snakker om prosesser, altså det er de årsakene til at artene har disse toleransegrensene langs de lokale komplekse miljøvariablene. Det er det vi snakker om. Og det er jo for eksempel det at hvis det blir for lite næring i jorda, så begrenser det utbredelsen av blåveis langs kalkinnholdsgradienten. Og da er det en fysiologisk prosess, dette her at blåveisen ikke klarer å være på et sted med for lavt kalkinnhold over tid. Det går jo på fysiologien til blåveisen, ikke sant? Og så er det noe som heter interaksjoner mellom arter. Hva er det for noe? Jo, det er jo at arter som lever sammen, de påvirker hverandre på et eller annet vis. Konkurranse er jo et begrep som misbrukes mye, men man snakker om konkurranse. Alle interaksjoner er det mange som kaller konkurranse. Det er vel ikke så hensiktsmessig kanskje, men det at arter påvirker hverandre, det kan være positivt og negativt, eller en art kan påvirke en annen, mens den som påvirker ikke selv blir påvirket. For eksempel da et stort tre, som absolutt har en stor betydning for det som vokser på bakken, men om det vokser en liten mose på bakken eller ikke, er absolutt revnende likegyldig for det treet. Men det er også en type interaksjon, men den går bare den ene veien. Og så er det jo en type prosesser her som vi kaller bare for populasjonsprosesser. Og det er alt det som foregår i det veldig fine. Det at individer etablerer seg, spirer, reproduserer seg, dør kanskje,
alt det som skjer på enkeltindividnivå. Og det er jo der alt begynner. Og det er jo alt det vi observerer som artssammensetningsvariasjon, er jo på en måte bare summen av alle de små populasjonsprosessene. Men populasjonsprosessene de ligger bare bak og under når vi snakker om variasjon på natursystemnivå, for da snakker vi om summen av alt det som skjer. Og da blir hver enkelt lille populasjonsprosess borte, men i bånd så ligger det som en viktig økologisk strukturerende prosess. Men i alle fall, vi skal ta og se på disse prosessene, fordi at natur som tilhører ulike økologisk strukturerende prosesser kan ikke få lov til å være i samme hovedtype. Det er et helt grunnleggende prinsipp for typeinndeling i N1. Og nå er det sånn at innenfor hver av disse prosesskategoriene, som fortsatt, jeg skjønner at det er et diffust begrep for de som ikke har hørt det, men jeg skal altså gå gjennom disse her en for en, ganske snart, men innenfor hver av dem må vi ha noen regler for å finne ut om det skal være 1 eller 2 eller 5 hovedtyper innenfor samme prosesskategori. Og da er det hvor stor forskjellig artssammensetningen er det, som er forklart av ulike lokale komplekse miljøvariabler, som på en måte er nøkkelen til å bestemme seg for hvor mange hovedtyper vi skal ha innenfor hver av disse prosesskategoriene. Og det skal jeg snakke om i neste time, hvordan vi gjør det. Det er altså hvordan vi da, når vi har klarhet i disse prosesskategoriene, etterpå kan gå inn og bestemme hva som skal få lov til å være hovedtyper, hva som skal få lov til å være grunntyper, hvilke regler vi bruker, hvilke data vi bruker for å gjøre dette her. Da har vi på en måte vært gjennom hele greia. I grove trekk selvfølgelig, for det blir jo bare i grove trekk dette her. Det er masse detaljer som kunne vært sagt, spennende ting. Men vi har ikke en uke, vi har disse timene her. Da får vi bruke dem. Og her er de 19 prosesskategoriene. Og det er en nøkkel til prosesskategorier. Og her er det noen piler, og så er det noe som er rammet inn og sånn, med forskjellige farger. Så det jeg skal gjøre i denne forelesningen her, det er å ta bit for bit av dette skjemaet. Jeg skal forklare hva som er forskjellen på normal og spesiell variasjon. Jeg skal forklare hva som menes med strukturerende artsgruppe, naturlig menneskebetinget forstyrrelse, sterkt endret system. Det er 3 begreper som henger sammen. Det var jo snakk om her til å begynne med. Det var noen spørsmål om det seminaturlige. Så her trenger vi altså kriterier for å kunne sortere disse tingene ut. For mennesket er jo årsak til mange av disse prosesskategoriene. Oi, nå ble det... Jeg tror ikke jeg gjorde noen ting. Jeg tror rett og slett ikke jeg var nær denne her. Ja, men det har jo misforstått helt, for lunsjpausen er vi ferdig med. Ja, da får vi bare vente da. Så skjermen her grei, men det hjelper ikke om jeg snur den. Nei. Det blir litt trangt om plassen her nede da. Det skjer noe nå i hvert fall. Der er vi tilbake i prosesskategoriverdenen igjen. Men jeg skal altså forklare de begrepene som er nøkkelbegrepene i denne nøkkelen. Så jeg kommer til da å vise jeg kommer til å vise denne, som da er en oversikt over de begrepene som brukes til å nøkle ut prosesskategorier. Og så jeg kommer til å putte denne opp i hjørnet, og så skal jeg snakke om et og et par av begreper her, så dette skal bli veldig klart. Og så er det en lapp med i rød sånn ramme nede til venstre der. Og under den lappen så står det naturlig, seminaturlig og sterkt endret. Og det er N1-2-begrepene for ulike intensiteter av menneskepåvirkning. Men så er det jo sånn at vi vi strever etter å lage et verdinøytralt system. Det vil altså si at vi strever etter å få til begreper som er så verdinøytrale som mulig. Og som dere kommer til å skjønne etter hvert, så er det en god del av den naturen som er menneskepåvirket, som ligger i den kategorien som nå vi kaller lite endret, men som det står under der at er naturlig. Og det fikk vi mye pepper for hva er det å være naturlig? Hvor naturlig må det være for å være naturlig? Ikke sant? Og så er det jo klart at det finnes jo nesten ikke noe natur som er helt naturlig.
Hvor mye urskog finnes det i Norge? Det kan man diskutere om det er 0,4 eller 0,3%, ikke sant? Men det som ligger av skogsmark i den kategorien for naturlig, det er jo mesteparten. Så dermed så fikk vi så mye pepper for det at da tenkte vi at ok, vi må endre på det. Så kalte vi det naturnært. Og så har vi fått litt pepper for det, og nå kaller vi det for lite endret. Og det er liksom et N1-3-greie, så nå skal vi bruke N1-3 de begrepene her. Lite endret, klart endret og sterkt endret. Og da tenker jeg det at ok, den tar vi med en gang. Ellers så skal vi ikke ta så mye N1-3 nå, men jeg kommer til å bruke de begrepene, så jeg har den lappen, den har jeg klistret over her bare for å markere at dette her er ikke N1-2. Jeg kunne latt det stå sånn som det sto, men jeg synes det er litt for gærent når disse begrepene her nå, vi har på en måte innført dem i praten om N1 allerede. Og da tenker jeg det er greit at jeg sier det nå. Derfor så står den lappen der. Men da blir det altså sånn. Så den her står oppe i hjørnet, og så skal vi snakke om hva disse begrepene betyr. Og da begynner vi med normal og spesiell variasjon. Det er et sånn hovedskille i disse prosessgruppene. Og der er det sånn at når vi skal lage en type inndeling, så må vi på en måte begynne et eller annet sted. Vi skal jo dele fra toppen, så vi tar oss en hovedtypegruppe. Hovedtypegruppene, vi har noen kriterier for dem også, men det går vi ikke noe inn på nå, for det er liksom så opplagt. De er så grunnleggende forskjellige, om du er på land eller i vann, om du er i saltvann eller ferskvann, om du er i vannmassen eller om du er på bunnen. Det er så grunnleggende forskjellige ting, at det er liksom ikke noe vits i å gjøre for mye ut av det her nå, selv om det altså finnes noen kriterier. Men innenfor hver hovedtypegruppe, så snakker vi om normal variasjon, og vi snakker om spesiell variasjon. Og normal variasjon, det er den arealmessig dominerende variasjonsbredden i artssammensetning og miljøforhold. Så når vi er på fastmarksystemer, så er det da den variasjonen vi stort sett finner. Og det vi stort sett finner når det ikke er noen helt spesielle ting som gjør at det blir annerledes, det er jo variasjonen fra nakent berg og til skogsmark her i lavlandet. Og fra nakent berg og til fjellhei i fjellet. Det er det vi finner hvis det ikke er noen spesielle forhold, for eksempel at snøen ligger veldig lenge, eller at det blåser veldig mye, eller at det er veldig, veldig vått, eller at det er noe helt spesielt. Så normal variasjon, arealmessig dominerende variasjonsbredde i artssammensetning og miljøforhold innenfor en hovedtypegruppe. Og så har vi spesielle variasjon da, som ikke er normal. Og da trenger vi etter hvert noen kriterier for å identifisere den spesielle variasjonen. Og det er jo noe av det som vi kommer tilbake til nå når vi skal begynne å snakke om det. For de fleste av disse prosesskategoriene, de adresserer da den spesielle variasjonen. Og det er det vi kommer til nedover her med miljøstress og forstyrrelser og menneskepåvirkning og alle disse andre begrepene. Det adresserer den spesielle variasjonen. Og her ser dere jo det at vi har definisjoner. De definisjonene er ikke alltid helt presise sånn når de bare står sånn, men så må vi fylle de med innhold. Vi må gå opp grenser og vi må presisere mer og mer for å kunne klare å operasjonalisere de ideene vi har i form av et fungerende typesystem. Så under skoggrensa så blir det da sånn at vi har nakent berg og skogsmark som begynnelse og slutt på en langvarig suksesjon fra istiden og fram til i dag. Og imellom der så finnes det noe som er åpent og som vi må ha et navn på også. Det kaller vi åpen grunnlendt mark. Og det er jo da jorddekt mark som er så tynt jorddekke på at vi ikke får trær der nok til å lage en skogsmark. På fjellet så har vi ikke trærne. Det vil altså si at når vi da har fått jorddekt mark, så skjer det egentlig ikke så forferdelig mye mer, i hvert fall ikke nok til å lage noen flere hovedtyper hvis det ikke er noen helt spesielle forhold som inngår der. Så her ser dere da den normale variasjonen i lavlandet. Det er nakent berg i mosaikk med åpen grunnlendt mark. Og der hvor det er litt større, mer jorddekke, så får vi da en skogsmark omkring. Om denne flekken som er åpen her er stor nok til å kartlegges som en polygon i en naturtype kartlegging, er jo avhengig av hvilken skala eller målestokk vi kartlegger i. Men sånn naturtypemessig så er det ikke noe tvil om at her har vi nakent berg, vi har åpen grunnlendt mark og vi har skogsmark. På fjellet så blir det da seende sånn ut, og her ser vi da fjellhei. Og vi ser noen rabber i bakgrunnen, de kommer jeg tilbake til. Sånn. Så det neste begrepet vi trenger her, det er strukturerende artsgruppe. Og det handler om interaksjoner, som altså var den andre av disse her prosessbegrepene som jeg nevnte.
Og det er en artsgruppe som har en så stor effekt på økosystemet at når den artsgruppa er til stede, så blir det et annet økosystem. Og da er det jo helt opplagt at trær, det er det vi tenker på med en gang da. For et økosystem som er preget av trær, det har jo en helt masse ulike økologiske egenskaper som et åpenmarksystem ikke har. Det har for eksempel da mykorrhiza, med en hel haug med spesialiserte mykorrhizasopper som er tilpasset av de enkelte treslagene. Vi har dødved og alt det som hører dødveden til. Det er altså mer enn nok til at vi i en økologisk sammenheng så er vi jo nødt til å tenke på at systemer med trær, som er dominert av trær, er annerledes enn åpenmarkssystemer. Og da hekter vi altså det på begrepet strukturerende artsgruppe. Så da vil økosystemer som er preget av trær, de vil da gå ut ved at de har da en spesiell strukturerende artsgruppe, og da havner de i en annen prosesskategori enn åpenmarkssystemene. Da tenker jeg dere begynner å skjønne hvor jeg vil hen, for sånn er det dette går hele veien, egentlig. Så en skogsmark vil jo da være preget av trærne, men så har vi korallrev som er preget av steinkoraller, som er strukturerende artsgruppe som på en måte lager det økosystemet i havet. Og vi har helofytter. Dette er et sånt helofyttbelte. Harald nevnte jo også helofytter, det er disse sumpplantene som har tilpasset seg til å ha røttene i vann, og som har gjennomluftingsvev som gjør at de kan ha en rotfunksjon selv om de da står med røttene i vann. Hadde de ikke hatt da gjennomluftingsvev som brakte oksygen gjennom bladene og gjennom stengelen og ned i røttene, så ville ikke dette systemet kommet til å fungere. Så planter som ikke har det, de kan ikke vokse på sånne steder. Men helofyttene, takrør og masse starrearter og dunkjevle og mange andre arter, de er så store og vokser så tett at de har også en strukturerende effekt på veldig mange dyregrupper og så videre, som da liker seg eller ikke liker seg der hvor det er helofytter i tett bestand. Så da blir det også en strukturerende artsgruppe og lager da natursystemer som er per definisjon forskjellig fra de som ikke har disse strukturerende artsgruppene. Og da er vi jo i gang, ikke sant? Kan vi bare fortsette sånn. Så trær, skog, der har vi da en av disse her strukturerende artsgruppene som er kanskje den aller viktigste. Skog dekker jo 38% av landarealet vårt, så det er kjempeviktig. Og så har jeg jo mulighet nå etter hvert til å vise hvor mye småpirk vi er nødt til å forholde oss til da, når vi skal lage et typesystem. For her er det jo ikke noe trær. Er det da likevel en skog, eller er det et økosystem preget av trær som strukturerer en artsgruppe, eller er det ikke det? Det er sånn vi må ta stilling til da. Med en gang du hogger trærne, er det da ikke lenger en skogsmark? Er det da blitt et åpenmarksystem? Ja, det handler jo da om hva som er det grunnleggende preget her, om de grunnleggende egenskapene til økosystemet er endret eller ikke. Det kan man selvfølgelig diskutere. Men så må vi lage masse begreper, og 1-1-2, så har vi da et begrep som heter skogsmark, og det er jo da at det skal ikke være mer menneskepåvirket enn at vi kaller det naturlig, noe altså lite endret. Og så står det noen ting om at det skal være tresatt, eller det skal i nær fortid eller nær framtid forventes å være tresatt. Det betyr altså at hogstflata også er skogsmark etter den definisjonen. Men da trenger vi et begrep for å beskrive om det er trær eller ikke, og det begrepet det er da om det er tresatt mark eller ikke. Så den hogstflata er skogsmark, den er ikke tresatt mark. Og sånn holder vi på, ikke sant? For hele veien så dukker det opp sånne tilfeller hvor vi trenger et mer presist begrepsapparat for å kunne beskrive det vi egentlig er på jakt etter å beskrive. Bare som et eksempel. Og så er jo spørsmålet, er dette her en skogsmark? Vel, det er jo bare et spørsmål om hvordan vi definerer skogsmark. For dette her er en sumpskog som er grøftet, og som har blitt fastmark. Og om det er en skogsmark eller ikke, er bare et spørsmål om definisjon. Etter denne definisjonen her, så er den da ikke naturlig, siden den er påvirket så sterkt av den grøftingen. Ok, da kan vi kanskje kalle det tresatt areal, da. Men ingen skogsmark etter den definisjonen der. Og sånn går dagene.
Ja, og dette en skogsmark da? Nei, den heller ikke naturlig etter vår definisjon. Dette her en seminaturlig eng i gjengroing. Den i et stykke ut i gjengroingssuksesjonen. Det ospedominert. Kanskje det 30 år siden ospene begynte å slå seg opp her. Vi ser jo det at her det skogsorkenebb og seminaturlige engarter. Det en sånn urte- og grassdominert feltslikt. Det ser jo ut som en seminaturlig eng. Hadde vi tatt bort alle disse ospetrærne, så hadde det kommet til å ligne på en seminaturlig eng igjen. Kunne fint restaureres til en seminaturlig eng uten noe som helst problem. Og det tresatt areal, fordi at disse trærne de står tett nok og store nok til å kalles trær. Da må de være 5 meter høye, og de må stå så tett at mer enn 10% av arealet ligger innenfor trærnes kroneperiferi. Det definisjonen på tresatt areal. Helt klart tilfredsstilt her. Men det ingen skogsmark. Og dette svarer jo på noe av de spørsmålene som var til å begynne med, ikke sant? Hevd, ja, når det en seminaturlig eng, når det ikke det lenger? Dette en seminaturlig eng per definisjon i forhold til hvordan vi avgrenser våre typer. Og det fordi at den har ikke blitt noe annet enda. Så en ting det til det har blitt noe annet, og når det har blitt noe annet, ja, det når det da har kommet så langt i en suksesjon, altså en endring, at du har en dynamikk, en endringshastighet som ikke større enn det du ville kunne forvente å ha i det systemet som dette i ferd med å bli, altså i en skogsmark. Men her det langt igjen til det. Ok, da det en seminaturlig eng fortsatt, fordi det det til det har blitt noe annet. Men så må vi kunne beskrive da, at denne her seminaturlige enga faktisk har trær på seg, og den i gjengroing, og den sånn og sånn. Det har vi masse variabler for å kunne gjøre. Men det til det har blitt noe annet. Ok, så det var strukturell artsgruppe. Så det disse fysiologisk begrensende prosessene da. Og der skiller vi mellom 2 kategorier, og det miljøstress og forstyrrelse. Og forstyrrelse, det høres jo veldig negativt ut, men det et begrep som har vært brukt i økologien i mange, mange tiår. Og det har ingen verdilading eller noen ting. Det betyr rett og slett bare at det en hendelse som reduserer biomassen innenfor et område ved å forårsake hel eller delvis ødeleggelse av levende organismer. Det vil altså si at når det gikk dette forferdelige skredet i Gjerdrum i romjula for noen få år siden, så var det en økologisk sett en forstyrrelse. Fordi at det ødela masse biomasse. Alt det som levde, vokste, mennesker og dyr, planter i dette området som ble ødelagt, det ble jo da ødelagt. Og det det vi mener med en forstyrrelse, en begivenhet som ødelegger biomasse. Mens miljøstress, det en kontinuerlig tilstand nesten, situasjon, hvor produksjonen kontinuerlig begrenses. Og da kan vi bare tenke oss at vi går opp på den høyeste fjelltoppen vi vet om, og så tenker vi oss hvordan det å leve der. Det ganske tøft. Det begrensning, altså det lave temperaturer, det tøffe forhold. Og det det sånn stort sett hele tiden. Konstant underskudd på et eller annet. Og temperatur, altså varme, jo også en ressurs i den sammenhengen. Så det som der å begrense produksjonen hele tiden, kaller vi miljøstress. Og det som lager en brå ødeleggelse av biomasse, det kaller vi for forstyrrelse. Og dette 2 forskjellige prosesskategorier, og det betyr at økosystemer som preget av miljøstress, de skal plasseres i egne hovedtyper, forskjellig fra de som karakteriseres av forstyrrelse. Og disse prosessene her, det jo de som forårsaker den fysiologiske begrensningen av artenes fordeling langs de lokale komplekse miljøvariablene, ikke sant? Og her kan vi jo snakke om ulike intensiteter av disse forstyrrelses- eller miljøfaktorene, og da, hva en intensitet her? Ja, det graden, altså hvor sterk selve påvirkningen, frekvens, hvor ofte skjer det, hvor stort området som påvirkes, og hvor forutsigbart dette her. Det ganske forutsigbart at det kommer til å være kaldt på toppen av Galdhøpiggen. Ikke sant? Det utstrekningen det gitt av topografien. Det kaldt stort sett hele tiden, høy frekvens. Og ja, det ganske sterk grad også, sammenlignet med 500 meter lenger nede. Sånn kan vi jo snakke om dette.
Forstyrrelser deler vi i to. Det er regulerende og destabiliserende forstyrrelse. Regulerende forstyrrelse, da skjer disse forstyrrelsesprosessene ganske ofte. For eksempel da en rasmark, som jeg skal vise som et eksempel etterpå. En rasmark hvor det detter ned en stein en gang iblant med frostsprengning fra en skrent over. Og den ruller ned gjennom den enga som er under det stupet, nedover i rasmarka. Og de stedene hvor akkurat den steinen treffer, så blir det jo en liten åpning. Og mange planter har mye lettere for å spire fra frø i sånne åpninger enn der hvor det er lukket vegetasjon. Det er jo typisk da et eksempel på en regulerende forstyrrelse, mens en destabiliserende forstyrrelse det er når det skjer noe mer drastisk, hvor det skjer en begivenhet, og så kan det hende at det kommer til å gå mange hundre år til det skjer noe tilsvarende igjen. Og da snakker vi om at det området da er destabilisert for en periode. Da. Så her har vi da miljøstress. Det er et eksempel her fra snøleie i fjellet, hvor det er langvarig snødekke som da er miljøstressfaktoren. Her har vi rasmarka vår, hvor vi da ser at vi har masse stein. Og det er jo stein som har rast ned denne lia her gjennom veldig mange tusen år. Og det kommer en stein ganske ofte, tenker jeg. Så her vil vi da få ulike intensiteter av forstyrrelse, som da gjør at noen steder kan det vokse trær, andre steder er det bare stein, og noen steder er det en eng, og det reflekterer av ulike forstyrrelsesintensiteter av en destabiliserende forstyrrelse. Og kanskje det, men jeg fikk ikke det jeg ville ha. Hva skjedde? Skal vi se. Da prøver vi oss ikke den. Jeg var interessert i å se på dette bildet her igjen. Så er det jo ikke så lett å se her på dette bildet her hvor vi var på kalkinnholdsgradienten eller på jordfuktighetsgradienten, og derfor så blir dette her sterkt endret mark. Alt sammen blir sterkt endret mark her. Ja. Her har vi lite endret mark. Naturlige prosesser. Her har vi klart endret mark. Dette er et avskogingsområde som vi kaller borealhei. Her ville det vært skogsmark, men her har noen en eller annen gang tatt bort trærne, hogd dem, brent dem opp til ved eller hva som helst. Så kommer det opp litt på nytt igjen nå, for det er ingen som gidder å ta og høste den veden. Men det var i hvert fall sånn det var. Og siden det har vært avskoget i så lang tid, så har mennesket da påvirket det så mye at det har tatt bort den strukturerende artsgruppen, og da blir det klart endret mark. Og dette er sterkt endret mark, da. Det er fra Harstad, dette her. Så har vi mange forskjellige typer av menneskepåvirkning, og her har vi en del begreper som dere kjenner, og nå skal jeg bare ta det veldig kort. Så vi snakker om hevd. Det er når det er en regelmessig menneskebetinget aktivitet av typen slått, beite, men også for eksempel det å holde i hevd en gressplen eller en veikant som klippes årlig eller noe sånt. Det er også hevd. I motsetning til annen menneskebetinget forstyrrelse. Og det hevdpreget natur skal det altså ut i en egen prosesskategori og skal deles enda videre. Så her har vi en kirkegård. Den er jo da hevdpreget natur, mens derimot dette nedlagte industriområdet her er annen menneskebetinget forstyrrelse. Og innenfor hevdpreget natur så skiller vi da dette her siste bolken nede i det høyre hjørnet der oppe. Jordbruksmark og ikke jordbruksmark. Så kirkegården er ikke jordbruksmark, men du kan finne da en grassmark, altså en kultureng eller noe sånt, som da brukes til å produsere grass til dyrefôr. Den vil da være jordbruksmark. Blomsterbedet er ikke jordbruksmark. Dette er jordbruksmark, det er en åker. Dette her er et parkanlegg, og det er da også hevdpreget i aller høyeste grad, men det er ikke jordbruksmark. Og så har vi da semi-naturlig jordbruksmark som er klart endret, hvor vi har slåttemark, og hvor vi kjenner igjen de naturlige gradientene i kalkinnhold og fuktighetsforhold, men samtidig så har det også et sterkt preg et klart preg av menneskepåvirkning, denne hevden som er slåtten. Og så kan vi ha enda sterkere påvirkning av mennesker, sånn som her i denne engkarsenga, hvor du da gjødsler og pløyer og alt mulig sånn, som da gir en sterkt endret jordbruk.